Monteløp er i gang. Kjapp ut er nummer 2, Mr. Knight. Utenfra så kommer nummer 3, Tennessee Park. Det gjør også nummer 5, Newfoundland. Imellom er også nummer 4, Ali Fighter. Galopp for nummer 8, Lindy Selliant. Ned startsiden der også nummer 10, Thorpe Boko galopperer. Nummer 3, Tennessee Park, foran 4, Ali Fighter. På den borte langsiden, Newfoundland. Deretter nummer 1, My Bad Business, og nummer 7, Jacques Brodde, 9, Herr Lollipop. Første 500 meter gikk ikke fort, gikk etter et 23 fram via anspor, da 6, Cash Streamline. Hestene nå på vei inn mot den andre svingen, på vei fram lengre bak, også nummer 9, Herr Lollipop. Foran den går nummer 1, My Bad Business. 5, Newfoundland, 4, Ali Fighter, 6, Cash Streamline, Tennessee Park. 1, My Bad Business, videre i anspor, nummer 9, Herr Lollipop. Vi kommer til 1000 meter og gjorde det på et 20. Det er runden igjen til mål med 3, Tennessee Park, foran 4, Ali Fighter utvendig. Har vi nummer 6, Cash Streamline, andre utvendig, 5, Newfoundland. Fra køen angriper nå nummer 8, Lindy Selian. Deretter innvendig 2, Mr. Knight. Cash Streamline nå fram opp utenfor ledende, nummer 3, Tennessee Park. Deretter 4, Ali Fighter, 5, Newfoundland, 2, Mr. Knight. Deretter 8, Lindy Selian. På den borte langsiden angriper fra køen gjør nummer 10, Thorpe Boko. Problemer har nå i øyeblikket nummer 9, Herr Lollipop. Fram innvendig kommer der nummer 7, Jacques Brodde. Inn i den siste svingen med 3, Tennessee Park. Fremdeles i teten 3, Tennessee Park. Tennessee Park med 6, Cash Streamline på utsiden. Deretter 4, Ali Fighter. Framkommer nummer 7, Jacques Brodde. Jacques Brodde som nærmer seg de fremste her. Jacques Brodde nærmer seg faktisk hele tiden. I utgangen av siste sving med nummer 3, Tennessee Park. Nummer 3, Tennessee Park. 8, Lindy Selian kommer der ute. 3, Tennessee Park. 6, Cash Streamline trekker seg litt tilbake. Galopp igjen, Lindy Selian. Så tettner det til 6, Cash Streamline nærmer seg. Nummer 3, Tennessee Park. 3, Tennessee Park. Så kommer igjen, My Bad Business. Nummer 3, Tennessee Park. 7, Emilie Løvold.